Her kommer en ny oppgave som blir gitt ved Høgskolen i Telemark ved eksamen der i mai 1996. Her står det at et meningsmålingsinstitutt har på oppdrag fra en avis gjennomført en meningsmåling om folks syn på spørsmålet om en gruppe asylsøkere bør få bli i landet. Av de 1000 spurte, så her har vi jo allerede en variabel vi kan innføre, vi har n elik 1000. Det er jo da utvalget, antall personer i utvalget, altså dem som blir spurt. Av de 1000 som hadde en mening om spurte, svarte 714 ja og 286 nei. Så 714 ja Og 286 nei. Vi regner med at utvelginga av de 1000 som deltok i meningsmålinga, er skjedd på en slik måte at disse utgjør et tilfeldig trukket utvalg. Så dette er 1000 helt vilkårlige personer fra befolkninga. Så vil artetta være ja-andelen i befolkninga. Og eh, ja-andelen i befolkninga vil jo da være hvor mange som ville svart ja i hele befolkninga, eh, delt på antall personer i hele befolkninga. Så det vil da være antall ja i befolkninga delt på antall personer i befolkninga. Så det her kan jo også se på sånn sannsynligheten for at Hvis du plukker en tilfeldig person, vil den personen svare ja. Det er jo da ja-andelen i befolkninga. Så angi en estimator for tetta og en estimator Det skriver vi gjerne som den variabelen her, med en hatt på. Og vi kaller det faktisk bare tetta-hatt. Så Vi skal angi en estimator for tetta basert på resultatene fra meningsmålinga. Og siden denne meningsmålinga her ble gjort med 1000 tilfeldig trukke personer, så kan vi anse eh, andelen ja i utvalget for å være veldig likt andelen ja i befolkninga. Så hva vil andelen ja i utvalget bli? Det vil jo da bli eh, den stokastiske variabelen x, som jeg har glemt å innføre. Vi kan innføre den stokastiske variabelen x, som er antall ja i utvalget, og Det er jo en stokastisk variabel fordi vi har jo allerede poengtert her at det er et tilfeldig trukket utvalg. altså Det er 1000 helt tilfeldige personer. og Det betyr jo også at antall ja i det utvalget også er helt tilfeldig. Og Det er jo definisjonen på en stokastisk variabel. Det er en tilfeldig variabel. Så Andelen i, uh, ja i dette utvalget det vil jo da være andelen ja. Sorry, Antall ja, delt på hvor mange utvalget bestod av. Så Det vil jo da bli 714 som svarte ja av de 1000 som ble spurt. Så det her er egentlig det vi er ute etter, som er eh, en estimator for Teta, basert på resultatene fra meningsmålinga. Så skal vi også gjøre kort greie for estimatorens egenskaper. Der er det litt vanskelig å tolke hva de egentlig eh, mener med det. Men vi kan jo f.eks. ta stilling til hvilken fordeling den areabelen har. Og det vi kan se på her, det er at vi har ikke fått oppgitt hvor stor befolkninga er. Som betyr at vi antar at den er tilnærma uendelig. Og det betyr at du kan fortsette å ta 1000 tilfeldige personer. Og jo flere ganger du gjør det, så vil du komme nærmere og nærmere. Den sanne ja-andelen i hele befolkninga. Det er jo også en sjanse for at du plukker den samme personen opptil flere ganger. Så her er vi også med tilbakelegging. Og det er jo et tegn på at den stokastiske variabelen X er binomisk fordelt. Og da har den jo to parametere. Det ene er hvor stort det utvalget her er. Og det andre er sannsynligheten for at en av personene du trekker, svarer ja. Og det er jo tett da, For det er jo andelen ja i befolkninga. Akkurat nå så vet vi ikke nøyaktig hvor mange det er i hele befolkninga som ville svart ja. Men den stokastiske variabelen her den vil uansett være binomisk fordelt med de to parametrene. Vi kan også si at den stokastiske variabelen her Eller, sorry, den estimatoren her, den vil være forventningsrett. Og forventningsrett det betyr rett og slett at jo flere ganger du gjør det her utvalget, altså du tar 1000 Du finner ut antall eh, som svarer ja blant de 1000. Og så kaster du dem ut og så tar du 1000 nye, som også er plukka tilfeldig. og Jo flere ganger du gjør det, og registrerer andelen, jo nærmere vil du komme den virkelige andelen i hele befolkninga. Det betyr at denne er forventningsrett. Så det er en forventningsrett

En variabel som beskriver andelen ja i hele befolkninga. Så hva er det vi forventer hvis vi tar et helt tilfeldig trukket utvalg? Da forventer vi selvfølgelig å få sånn cirka det samme, eller ikke med hatt, da. men vi forventer å få den andelen i hele befolkninga også i utvalget. Fordi la oss si at 71,4 av hele befolkninga har en mening. Hvis du tar 1000 helt tilfeldige personer så vil vi jo forvente å få sånn, ca. 71,4 i, i det utvalget også. Så på den måten så kan vi også des, definere forventninger til den estimatoren. Når det kommer til variansen, så må jeg også bare anta at de er ute etter det. Men variansen til den estimatoren Nå kan vi jo tenke på det uttrykket her som vi har for estimatoren. Så vi kan se på det her som variansen tx over n. For det er jo det uttrykket vi har definert denne estimatoren for. Og det vi kan gjøre da, er å regne ut denne ved hjelp av noe som står på en formelark som vi får utdelt på eksamen. Så hvis vi finner fram den, så står det sånn cirka her en formel vi kan bruke. Så la oss bare skrive opp den. Så det står at variansen til en eller annen konstant ganger med x pluss en ny konstant. Den er lik A i andre Skal vi se hva som sto Den er lik A i andre ganger var x. Så vi har A i andre ganger var x. I dette tilfellet her, så kan vi jo se på det uttrykket her som 1 over n gange x, Det er jo akkurat det samme som det som står her. Så den A-en her det blir da en konstant som er ganget sammen med den stokastiske variabelen. Og da skal vi opphøye den i andre. Så vi får én over n opphøyd i andre. Ganget med variansen for X. Og én over n opphøyd de i andre. Det blir da én i andre over n i andre. Men 1 trenger vi selvfølgelig ikke å oppheve i andre, fordi det blir jo fremdeles bare 1. Så vi får 1 over N i andre ganger med variansen til X. Og nå når vi har antatt at X er binomisk fordelt, så kan vi også finne et uttrykk for den variansen. For her er også binomisk fordeling, og her står det at variansen til X da er lik NP ganger 1 minus P. I vårt tilfelle så står det ikke P. Vi har brukt Teta. Som oppgaven også har brukt. Så her får vi da N ganger teta ganger én minus teta. Det er da hver x delt på N i andre. Så her kan vi jo stryke den N i teller mot den eksponenten her. Og det vi står igjen med da, er teta ganger én minus teta over N. Så da vil jeg egentlig si at vi er ferdig med A-oppgaven. her. Vi har angitt en estimator for Tetta basert på resultatet fra meningsmålinga. Her er jo resultatene fra meningsmålinga, og derfor så estimerer vi Tetta ved hjelp av det uttrykket. her. Så det vi egentlig estimerer da, er eh, andelen ja i hele befolkninga ved hjelp av det, ut, eh, det utvalget som vi har gjort her. Så har vi også gjort kort greie, kanskje ikke kort greie, men vi har i hvert fall gjort greie for estimatorens egenskaper. Vi har funnet eh, sannsynlighetsfordelinga, det var jo en del av oppgaven. Og vi har også funnet forventningsverdi og varianse. Det ble jo også litt trening i det å eh, drive og navigere seg rundt formelarket her, for det er ikke alltid like lett. Hvis du ikke vet hva du leter etter, så forhåpentligvis så hjalp det også som litt øving på akkurat det.